Jeg må kanskje lage sticks først, ja. Du. Whip. Whip. William. Sånn. Da prøver vi å få en cooked fish. Fisking har blitt mye bedre nå da, i den nye versjonen av Minecraft. Det er sykt mye for forbedringer de har gjort med Minecraft, altså. Nå fungerer Minecraft sånn ganske bra, føler jeg. Men der, skal vi se. Fjong. Det er vel ikke noe fisk, er det ikke det? Det er salmon. Vi må ha den vanlige standardfisken, hvis så. Vi må fiske til vi får den. Kanskje det går an å fiske opp glowstone? Det er jeg ikke sikker på. For det går an å fiske mye annet sære ting, sånn som bøker og sånn. Skal vi se. Kommer det noe fisk snart? Kom igjen, fisken! Fisken! Der kommer den. Yes, der fikk vi en fisk. Jeg ble så ivrig at jeg kastet fra meg piken. Ja, ok. Ikke bli så ivrig, ass. Bare lage meg en kiste, jeg føler. For da kan jeg samle på ting inni der. Hvis jeg dør, så gjør det ikke noe, liksom. Ok, her er fisken. Klar. Flavorpot, klar. Mangler to gunpowder. Men det fikser vi. Ja. Så det er basically den klar, den klar, den er nesten klar. Powered rail må jeg ha gull. Og redstone. Brød er klart. Cooked fish er klart. Empty map, da må jeg ha sukkerrør. Det er flere sukkerrør her borte, så. Ja, det skal gå bra. Map, da må jeg først lage kompass, må jeg ikke det? Så da må jeg basically ned og finne redstone da også. Så ja, den resten er egentlig mine-oppgaver, for å si sånn. Glowstone tror jeg skal drite i. En glowstone, var det det? Eller en glowstone-blokk? En glowstone-blokk. Fuck. Hvordan får folk tak i det, ja? Hvor kan du crafte det uten dust, liksom? Jeg skjønner ikke hvordan folk har fått til det, men uten å dra til Nether. Det tar dritlagt i å få det fra drop fra Witch, liksom. Nå setter jeg litt og vurderer på å spåne inn akkurat det, altså, fordi det gidder jeg ikke, å dra til Nether. Bruker så mye tid på det her, er liksom litt kjedelig, føler jeg. Det er faktisk litt kjedelig. Survival-tingen er ikke morsomst til man gjør, altså. Skal se hvor jeg var veien ned. Det var her. Kom igjen, gå fortere ned. Sånn. Vi skal basically ned på diamant-level, eller hva jeg skal si. Jeg trenger ikke å gå ned på diamant-level en gang, men ja. Dere skjønner hva jeg mener. Nå er vi nær en cave til oss. Hører zombiene. Der, ja. Oi. Ronen er som i. Nei, nå er jeg fucked. Ah. Å, Gud. Nei! Åh, hvor var veien ned? Det var ikke her. Å Gud, dette her blir kjedelig. Jeg vurderer litt på å droppe akkurat denne delen her sånn, altså survival-delen, for den er faktisk ikke noe morsom. Den er ikke morsom uansett om du prøver å gjøre den morsom. Skaffe items liksom, kan jeg ikke bare spåne inn de og så bli ferdig med det, for det er... Jeg føler at det er ikke noe morsomt for dere å se på en gang. Er den... Nå trodde jeg hadde en enchanta bok. Og så en med sånn Power 2 kanskje, eller noe sånt. Ok, da gjør vi sånn. Dum. Ok, mer iron. Det tar vi med. Hvis ikke vi finner noe glowstone dust nede her sånn, så spåner jeg inn det, altså. Det gidder jeg rett og slett ikke å samle.
Det er for kjedelig å samle, liksom. Det er så... Du blir lei Minecraft når du skal drive og gjøre sånt. Da blir man alt for fort lei av det. Diversity, jeg har mye annet kult å tilby, men akkurat survival-delen kan gå og brenne litt. Føler jeg. Det er ikke så morsomt. Men som jeg går ikke på diversity for å spille survival, det kan jeg gjøre ellers. Bam. Ja. Oi, hva var det? Bat. Bat suger da. Nei, jeg vurderer på om vi bare skal fucke denne her sånn litt, ja. Rett og slett, er det ikke sånn at hvis man... Jeg må ikke sette den, vi må bare starte landvold. Så kan man ta game mode igjen, kan man ikke det? Nei, man kan tydeligvis ikke det, nei. Ja, men da er vi fucked da, da må vi gjøre det, eller droppe å gjøre det, liksom. Jeg tror vi dropper den, ja, altså. Oi, hva er det her for noe plass? Kan det mulig være sånn der naturlig? Han må ha bygd det greiene her, sånn. What? Ja, ok. Ah, nei, ikke vann, ikke vann, ikke vann. Jeg bare gjør sånn for å få puste litt. Skal vi se, hvor er spaden min? Slapp av, folkens, jeg har kontroll. Ludvig har nesten alltid kontroll. Legg merke til at jeg sa nesten. Skal vi se, jeg må kanskje puste litt sånn. Klart å ta den inn til veggen, så kommer dere opp. Men da tror jeg vi fucker survival, rett og slett. Det er så kjedelig. Jeg synes i hvert fall at det er litt kjedelig. Jeg kan jo legge frem items da, kanskje. Jeg synes ikke jeg mister de, da. I tilfelle vi skulle bestemme oss å gå tilbake. Hva er minst viktig her? Den. Sånn. Nei, fuck dette. Det orker vi ikke. Vi tar det i hvert fall til slutt, hvis jeg eventuelt skal ta det. For det er sånn, det er litt kjedelig, føler jeg da. Ja, nå brøt jeg regelen. Game mode is updated. Skal vi se, det er den siden her vi er på. Boss battle branch. Den hørtes kul ut. Åh, episk. Gear up. Ok. Insert nether star. Skal vi se. Instructions. Boss battle time. Here's how we play this one. Spawn a wither and enter the cage. Kill it and claim its nether star. Then simply insert. Ok. Ja, ok. Vi skal drepe en wither med andre ord. But you decide to leave. The wither will despawn and you will have to begin again. Ok. Ja. Vi får faktisk full gear her også. Det er ikke så verst. Det her er faktisk ikke så verst. Power 3, den er jeg ikke fornøyd med. Den er jeg ikke fornøyd med. Blast protection, den er jeg ganske fornøyd med, altså. En breaking 3, ja. Den får duge, nei. Den får faktisk ikke duge. Eneste jeg ble fornøyd med der var den der, blast protection. Vi har en shunter til vi får bra gear. Den der trenger jeg kanskje ikke. Burn. Bua, det er noe dritt. Skal vi se. Protect shield protection, jeg gitt. Var det ikke den man kunne trykke på for å bare få leveler? Ja, det går ikke igjen, nei. Nei, men da er jeg fornøyd med det her. Da må jeg rett og slett være fornøyd med det, ellers så kan jeg velge å ikke få noen ting. Men pilene, de må jeg ha en god del av, føler jeg. Siden jeg har ikke noe annet å ha inventory plass med en til, så... Nei, da er det ut hos oss, eller? Outer ring. Greit. Hvordan spawner man enter cage, ja. Her jeg skal slåss.
Nei. Trykker man på den, eller? Ah, Wither Spawned. Outer Ring, ja. Der er den. Da må jeg gå rundt, tydeligvis. Men den der trenger jeg ikke. Skal vi se, jeg bare plasserer de to her, hvis jeg har de på par sånne innholdene, sånn. Gå og brenn, da. Kom deg ned hit, da. Det er skjult etter brokk. Wither er ganske sterk. Gå og brenn. Nei. Men han er liksom ikke sterk når du bare kan spåne inn her og bare gå inn i bur på nytt. Da blir han veldig fort svak. Men den Wither-effekten, den er noe dritt. Nå får han det skjoldet ditt. Nei, han får ikke det. Oi, der er skjoldet. Dumme skjoldet, det gjør så ikke det kan skitte pile på, er det ikke det? Så nå er egentlig pilene mine ubrukelige også. Så da må jeg ta den med sveil. Ja, fuck this, I'm going through the wall. Jeg heter Wither. Nei, jeg er så nære på å dø selv da, men jeg tar han. Nei. Hadde jeg på sånn main menu, det hadde vært feil. Det var han, eller? Nei. Ha dritlite liv. Det er sykt. Tar nå, liksom. Nei, ja. Knust! Det er så deilig å få en Wither Star. Skal vi se, den skal opp i kista, skal den ikke det? Access granted. Til hvor? Hva er ned her? Nei, du tuller! Du tuller! Ja, ok, vi klarer det nå. Black Wool. Ok, da var den ferdig også. Hva skal vi ta nå? Survival Branch, gidder fader ikke å ta. Adventure Branch, høres kul ut. Hva er det for noe? Oi. We are an adventure in the sky. Her skjedde det mye. Ingenting loader. Absolutt ingenting loader. Jeg satt fast litt, og så kom jeg meg liksom ingen plass, så jeg måtte stoppe recordinga, og så da brått så var jeg inne i gamen. Skal jeg ta med den dritten her? Oi. Ja, ok. Hva? How did you just appear there? Could the legend be true? Hva sier dere? Hva sier du? Who are we kidding? We got no arms to catch fish. One fish, two fish, red fish, blue fish. Det er så jækla kult. Some crazy scientists are claiming the Earth is around. Is round. Morons, everyone knows Earth is just a mining game. Ja. Have you come in search for the holy wool? The king is waiting for you. The king has been waiting for your coming. Do you believe in the legend? Okay, for that. We are the king's royal bodyguards. And I will always love you. Yeah. And I will always love you. Ta sammen ut, eller det? Could the legend be true? Have you come from a distant land to claim the holy wood of Orangedor? I will bring you to what you seek, but first, as the great legend says, you must prove your heroism. I am good King Steve, long have waited for your coming, and now the day is finally here. To the far for the west is the evil zombie lord. You must destroy him. Bring me his head and I will take you to what you seek. Return with the scumbags, noggings, and place it on the royal chest of brotherliness. Then I will know you're the true answer to prophecy.
But beware, the road is not so easy, for there are dangerous clearly labeled obstacles along the path that few dare to even whisper off. Go now and return. Okay, greit. Vi skal drepe en zombie. That's it. Okay. Have you spoken to the king yet? If the lake doesn't swallow the dark foe's will. Yeah, okay. Beware the lake of drowned sorrows. Many have tried to cross, none has survived. Jeg klarte det! Det var så teit. Oi, der er sikkert den onde kongen.